Her har vi da S2, S0, som da er en bryter. Når vi vrir den, så skal den da få sylinder 1 til å gå ut. Da må også sylinder 2.0 være inne for at sylinder 4 skal gå i utposisjon. Deretter skal da sylinder 4, signalgiveren S4.1, skal da få både sylinder 1 og 3 til å gå i plussposisjon. Da bruker vi da T-stykket her, som da går inn til begge 5-ventilene. Og etter det skal både S3.1 og S1.1 skal da få sylinder 2 til å gå ut, og da må vi da koble S1.1 sammen med S3.1. Deretter skal det gå 5 sekunder før S2 går ut. Da har vi en timer. Etter timeren kobler vi den opp til 5-ventilen og inn til sylinderen. Når sylinder 2 har gått i plussposisjon, skal sylinder 4 gå inn igjen. Da går S2.1, signalgiveren, inn til en timer igjen, som da tar 5 sekunder før sylinder 4 går i minusposisjon. Etter det skal sylinder 4 få både sylinder 1 og 3 til å gå i minusposisjon. Da bruker vi samme som i stad, et T-stykke, som da går inn til 5-12-siden på både Y1 og Y3, som da får sylinder 1 og 3 til å gå i minus. Etter det så skal sylinder S3.0 og S1.0 skal da få sylinder 2 til å gå i minus. Da kobler vi de sammen og inn til 12-siden på 5-ventilen under 2-eren, som da får sylinder 2 til å gå inn. Og da er vi i boks. Da har vi da bryteren her. Her har vi da ledningen som da går inn til S2.0. Den må da være inne for at hele prosessen skal starte. Når den er inne, så fortsetter lufta ned her, ned til 14-posisjonen på 5-ventilen under sylinder 4. Den skyter da sylinder 4 ut. Da går lufta gjennom her, og inn til T-stykket, som da deler lufta inn til 14 på både Y1 og Y3, altså 5-ventilen under sylinder 1 og sylinder 3, som da får sylinder 1 og 3 til å gå ut samtidig. Da kobler vi signalgiver S1.1 og signalgiver S3.1 sammen, sånn at den må være inne før lufta går videre. Begge de to må være inne. Da går lufta inn til en timer, som da er satt på 5 sekunder. Når de 5 sekundene da har gått, så fortsetter lufta inn til 14-posisjon på sylinder 2, som da får sylinder 2 til å skyte ut. Etter det, så da går lufta gjennom herfra, ut fra signalgiver S2.1, inn til en ny timer, som da går 5 sekunder. Når de 5 sekundene har gått, går lufta gjennom her, ned til 12-posisjon på sylinder 4, sånn at sylinder 4 går inn. Da går lufta gjennom her, inn til et nytt T-stykke, som da deler opp lufta igjen på sylinder 3 og 1, som da får de til å gå i minusposisjon igjen. Og da gjør vi samme som i stad. Vi kobler signalgiver 1.0 og S3.0 sammen, sånn at begge de to er inne før noe skjer. Og deretter går lufta inn til 12-posisjon på sylinder 2, som da får den til å gå inn. Og da er prosessen ferdig. Da er hele prosessen ferdig, og da kan vi starte den.